Da det tid for gutta. Det ingen hemmelighet at hårvoksene våre har vært bestselgere gjennom flere år. Men nå står jeg med en ny baby i hånda. Dry Texture Wax. Dette her følger med tre produkter i ett. Det hårvoks, hårspray og tørrshampo. Det alt du trenger i en hårvoks. Den gir deg godt hold, og den gir deg denne tråheten, sånn at du får et sånn bedhead-rufsette resultat. Og på modellen min, Kristoffer, som har for anledningen vasket håret, så det helt godt, så skal jeg bare fort tørke det med en hårføner, og så skal dere få se hvor fantastisk lett det å skape et uttrykk og dimensjoner i denne korte frisyren. På hårføneren min så tar jeg tuten når jeg skal tørke mitt eget hår, for jeg vil ikke ha luften sentrert. Jeg vil ha et større område som bare blåser og tørker. Så det tar ikke så veldig lang tid. Personlig så har jeg har litt lengre hår enn Kristoffer, så jeg tar det i sånn nesten tørt hår. Men på Kristoffers hår, som sånn nordisk tynt englehår, han har masse av det, men hvert hårstrå veldig, veldig tynt, så da velger jeg å tørke håret helt, bestemme meg for hvordan jeg vil ha frisyren. Jeg har veldig lyst til å dele en kort ting med dere. Jeg trener hvertfall 5 dager i uken. Det gjør Kristoffer også. Mange bruker tid på sport og på treningsstudio, og da svetter man. Så man vil passe på at man har en hårvoks som ikke er skadelig for hodebunnen, eller tetter til tilførsel av vitaminer, slik at man kan oppleve sensitiv hodebunn, og i verste fall oppleve det som heter premature hair loss. Så det veldig viktig for meg, når jeg lager produkter, at produktet også sunt og bra for håret, og selv om man trener, så vaskes det veldig lett ut, og det ikke skadelig for hverken hår eller hodebunn. Hva jeg elsker er at det ekstremt lett å bruke. Så jeg bruker halvparten av en mediumstørrelse drue. Så har jeg den sånn som dette her. En ting vi vil gjøre er jo ikke nå å begynne å ta det i håret. Legg den i hånda, fordel det godt, varme opp produktet bittelitt, og så jobber man det inn i hele håret. I motsetning til en helt tradisjonell hårvoks, så vil jeg at den her skal fordeles gjennom hele håret. Og umiddelbart så ser vi at jeg får en tykkelse, og jeg får en bevegelse gjennom håret, som helt unikt til denne hårvoksen. Og det så lett å bruke, og den veldig lett å vaske ut av håret. Men jeg får akkurat det jeg vil. Den ikke for stiv, men stiv nok til å gi hold. Og så går jeg bare inn og henter, som dere ser fra klippen, som jeg også for øvrig har gjort, så fikk jeg litt snikreklame inn. Så jeg får inn teksturen i frisyren. Så det ikke så veldig mye som skal til. Og så enkelt kan det gjøres. Thank you.